så vil ved krossen eg standa. Med undring eg ser eg fri. Eg skal ikkje døy, eg skal leva. Med Jesus til evig tid. Han lever, han lever, han lever. Ja, Jesus har stått opp igjen. Han ikkje lenger i grava. Nå har vi møtt frelsaren. Han lever, og vi skal få lov til å gå med beskjed om at Jesus, han lever fremdeles i dag. Det ingen tvil om det. Vi i andre fredag i påsketida. En veke etter lang fredag. Da vi feirer og gleder oss i smerte og jubel over at Jesus tok på seg alle våre synder på Golgata korset. De syndene vi arvet i unnfanginga. De syndene som ble oss til del i fødselen. Og den syndeskulda som vi har opparbeidet oss gjennom et helt liv. De fikk vi komme til Jesus med og legge det på han, så tok han straffa for det på Golgata krossen. Og da var det som om han tok sitt blod, slik som de gjorde i Egypt, og strøk blodet til uskyldige lam over dørstolpene. Det gjorde nå Jesus i sitt eget blod, i sitt dyrebare, heilage, guddommelige blod, som han strøk over våre liv. Så vil dødsengelen gå forbi. Forbigang, som påske betyr. Andre fredag i påsketida. Han som ikke visste av synd, ble gjort til synd for oss. Slik at vi skulle gå fri. Og den som lever og tror på Jesus, han skal i all æve ikke døy. Så kom til Jesus i dag. Si det som du er. Du en synder som meg, som også trenger å legge dine synder på Golgata. Slik at vi sammen kan gå fri og stå sammen med alle de heilage når Gud skal feire festmåltid i himmelen og samle alle sine heim til seg. God fredag, andre fredag i påsketida. Takk at du tok mine byrder, eit høgfjell av skuld og av skam. Du bar det på skuldrene dine, du skuldlause sonofferlam. Takk at du bar mine synder, betalte mi skyhøge skuld, med blod fra ditt fullkomne hjarta, og ikke med sylv eller gull. Så vil ved korset eg standa, med undring eg ser eg fri. Eg skal ikkje døy, eg skal leva, med Jesus til evig tid.